Ja, så I dag har jeg gleden av å snakke med biologen Dag Olav Hessen, som kjent som en allsidig forfatter, han biolog, og kjent som en allsidig forfatter og vitenskapsformidler gjennom mange år, og det er veldig spennende å snakke med deg. Så velkommen. Takk, takk. Og jeg husker jo at vi møttes på filosofifestivalen I Kragerø I fjor, og der holdt du et foredrag om Zapffe sin filosofi. Og jeg tenkte å starte denne samtalen dette jo en podcast som handler om mellom tro og vitenskap, som jeg kaller det, så hvor vi I berøring med både naturvitenskap og humanistiske vitenskaper som filosofi, og vi opptatt av disse store eksistensielle spørsmålene. Og jeg synes det interessant at du som biolog har også en interesse for filosofi. Jeg har lyst til å starte samtalen med å spørre deg, hvordan ble du egentlig interessert I filosofi? Hvordan kom du inn I det? Ja, det tror jeg nesten umulig å ikke være interessert I hvis man generelt kunnskapssøkende, og jeg har alltid vært opptatt av dette, hva mening, og mening I livet, og mening med livet, og alt dette, og det var det som førte meg til Zapffe også, men det klart det jo veldig mye, ikke bare psykologi, men også filosofi innbakt I biologien. Og når Darwin kom med sin evolusjonsteori I 1859, så kastet han jo på mange måter om på det filosofiske grunnlaget for hva et menneske var også. Vi var ikke noe sånn, ja, vi jo ganske spesielle, det skal sies, men vi likevel et avansert dyr da, og vi I den samme lange utviklingsrekke som alt annet liv. Men på det personlige plan så synes jeg filosofi interessant, altså jeg hører ikke med til de som kan grave meg ned bare I ett lite område av biologien og forbli ned I det kaninhullet. Nei, og det jo det du har jo også formidlet veldig mye I mange forskjellige sammenhenger om filosofiske spørsmål. Så du var jo inne på dette med både fri vilje og determinisme, og så har du jo også skrevet om moral. Og det jo litt sånn, jeg tenker jo, jeg har bakgrunn som filosof, og for meg, fra mitt perspektiv, så har jeg jo ofte fått høre fra kollegaer og folk med filosofibakgrunn at det noe litt sånn fremmed, eller det kan være noe litt truende ved å introdusere, eller problematisk da, introdusere biologiske perspektiver I studiet av noe som man tenker, som humanister, som meg gjerne tenker at humanistiske vitenskaper har råderett over, på en måte. Så om det litteratur, eller kunst, historie, filosofiske spørsmål, så det, og hva kultur for noe, så tenker jeg det noe som mange humanister tenker at det et eget domene som atskilt fra den delen av tilværelsen som naturviterne jobber med da. Så jeg har jo introdusert når jeg jobber jo med studiet av religion, religionsfilosof, så jeg har ofte kjent på en del motstand mot det å bruke naturvitenskapelige innfallsvinkler, at det noe litt sånn truende. Jeg vet ikke, hva tenker du om dette, at når man skiller mellom å si at du har kultur på den ene siden, og så har du natur, og det to domener, og at forskere I hvert domene holder på med sine greier, men liker ikke alltid å blande ting. Nei, jeg mener det en veldig fruktbar, lite fruktbar tilnærming. Det klart, natur og kultur glir jo på mange måter sømløst over I hverandre. Og personlig så jeg jo opptatt av denne, jeg sier ofte at jeg jobber med, og I hvert fall populærfaglig skriver om mennesket I naturen, men også naturen I mennesket, eller menneskets natur da, om man vil, og de tingene hører naturlig sammen. Men jeg tror mye av den skepsisen, den kom særlig I lys av sosiobiologidebatten da på 80-tallet, hvor noen biologer I hvert fall, gikk lenger enn det var dekning for, og hevde at alt var biologi, eller alt var gener. Biologien holder kulturen I bånd, som en kjent biologisk spiss formulerte det. Og for så vidt også dette veldig reduksjonistiske syn, og dette som Richard Dawkins
forfekta da at vel fri vilje var jo på en måte en illusjon, det lå i genene, og dette kom jo opp igjen med Harald Eias hjernevask-debatt, og det er jo dette gamle spørsmålet som ligger der, nature or nurture. Men jeg tror før denne mest spissa sosiobiologidebatten så var det større aksept for at disse tingene burde ses i sammenheng, og at man både som biolog kunne hente mye fra samfunnsvitenskapene og omvendt. Og jeg føler jo jeg er litt dit vi har beveget oss i dag, altså at det er mye mer gjensidig forståelse enn det var når skyttergravskrigen var på sitt verste. Men det er nok dette med reduksjonisme, altså at noen føler det blir noe sånn kaldt og snevert ved biologien, men det behøver det slett ikke å være. Nei, jeg hadde tenkt på Richard Dawkins, og jeg har jo, det er jo sånn, Lars Fredrik Svendsen skrev jo, denne filosofen skrev jo en bok for ca. 20 år siden hvor du kan si Dawkins var skurken i fortellingen, biologisten. Ja. Ikke biolog, men biologist. Ja, jeg husker godt det. Biologist er på en måte en som, ja, som du nevner, en som tror at biologien kan forklare alt. Som overfører biologien til domener hvor den ikke kan forklare. Men det er jo en interessant bok det han skrev, men jeg tenker jo også at det er veldig lite, og det er ikke bare Svendsen, det er mange andre også. Det har fått veldig, veldig mye skepsis til at biologi kan forklare noe særlig av det som man vil plassere innenfor det humanistiske området, som kultursfæren. Så jeg har gått i en helt motsatt retning, at ved å studere både teologi, jeg startet som teologistudent, da jeg var innom psykologi, og så kom jeg til filosofi. Men jeg beveget meg egentlig i motsatt retning, og når jeg oppdaget Richard Dawkins, så begynte jeg å lære om evolusjon. Jeg synes det var en veldig spennende innfallsvinkel når dette med memer, denne ideen om at informasjon kan overføres, ikke bare gjennom disse molekylære mekanismene som man overfører gener, men at de kan overføres gjennom at mennesker snakker med hverandre, eller at man observerer en adferd. At det er også en biologisk prosess, eller i hvert fall at for jeg tenker at hans bok om det egoistiske genet er et stort tankeeksperiment. Så skriver han veldig bombastisk. Ja, han skriver jo også veldig godt. Jeg tenker på det han drev med der som et tankeeksperiment, hvor han ville utfordre folk som meg, for eksempel, som ikke har en naturfagsbakgrunn, til å tenke, kan det hende at mye mer av det vi tenker på som kulturelt, kan det tenkes at det også har en biologisk forklaring, eller at vi kan bruke biologi som en innfallsvinkel til det, da. At memene er analog til genene, at vi har to sånne prosesser som er biologiske. Så jeg synes det var veldig spennende å oppdage, selv om jeg skjønte at det var ikke så, det var litt kontroversielt også, den teorien, selv om jeg oppdaget den jo på 2000-tallet da jeg studerte, mens den kom jo på 70-tallet da. Ja, og det var jo Susan Blackmore som tok dette videre i sin bok The Meme Machine, og for så vidt foldet ut hele dette meme-begrepet. Og alltid når man skriver bøker, så er det jo en tendens ofte til å lett kunne overskjelle, ikke sant, som det heter når du holder en hammer i hånda, ser alt ut som spiker, og litt sånn var det nok med Dawkins også, men det var en veldig inspirerende bok for meg og mange andre, både fordi jeg så at her gikk det an å skrive faglig godt om veldig sentrale tema, og så det var sånn populærvitenskapelig var det en veldig inspirerende bok. Og jeg møtte Dawkins til lunsj en gang, og jeg husker han sa da også at never underestimate your audience. Ja. Og han skriver ikke alltid sånn, han går i dybden på noen steder, men det har leseren godt av utfordres på. Det er jo en veldig filosofisk bok egentlig, eller i hvert fall med store filosofiske implikasjoner. Det kan du si. Ja. For det er jo dette med hva vi er, hva vi mennesker er. Ja, det går jo rett inn i spørsmålet om fri vilje, ansvar og skyld, hvem er egentlig menneske, og i dag er jo fasit for veldig mye
mye, så langt man har undersøkt det, at det alltid en blanding av gener og kulturelle aspekter. Nå blir jo genene i seg selv påvirket av det kulturelle miljøet, det jo epigenetikken. Ja. Og selv om den ikke påvirker seleksjonen og genene direkte, så påvirker jo miljøet geners uttrykksmåte. Men jeg tror, altså selv om Dawkins går vel langt og blir veldig polemisk, så var nok det nødvendig for at boka skulle få den oppmerksomheten den fikk. Og memer jo en realitet, helt klart, selv om det ulikt hva man legger i det. Men det jo en gang sånn at kultur oppstår ikke av tynn luft. Alt har jo på en måte en eller annen evolusjonær bakgrunn, men så modifiseres jo dette, og mange kulturelle aspekter lever jo sitt eget liv, og du har jo til og med kulturelle fenomener som antibiologiske, ikke sant? Og vi har såpass fri vilje at vi kan avstå fra å få egne barn, som virkelig i strid mot det biologiske imperativ. Jeg tror en veldig viktig aspekt ved dette, og det hang nok også sammen med titelen på boka til Dawkins, ikke sant? Jeg tenker på at han har sagt i et intervju at han egentlig ville kalle boka det altruistiske genet, men at forleggeren han sa at det var mye mer slagkraftig å kalle det egoistiske genet. Fordi at noe av poenget hans jo ikke at det å være egoist, hensynsløs, ikke samarbeide, eller at det genene har forutbestemt at sånn må vi være, det vår natur. For han jo opptatt av at egenskaper som vi ser på som gode, som samarbeid, altruisme, empati, kan jo nettopp da ha en genetisk, i hvert fall en komponent av gener i det. Ja, og det mener jeg svært viktig også i forhold til måten religion ofte har betraktet mennesker på, som grunnleggende syndig og, ikke sant, syndefall. Og det minner litt med en bok jeg skrev sammen med Thomas Hylland Eriksen i sin tid, som vi kalte Egoisme, men som jo handlet om samarbeid, hvor han fra sosialantropologisk samfunnsfaglig ståsted, og jeg fra biologisk analyserte dette med, mennesket egoistisk, eller vi, om ikke altruistisk, i hvert fall samarbeidende, og vi jo skjønt enige om at det mest av, eller i hvert fall mye mer da, av samarbeid, og dette skrev også Darwin veldig innsiktsfullt om når han snakket om menneskets evolusjon, at det som har vært noe av adelsmerke og suksesskriteriet hos mennesket jo at vi sosiale dyr, vår evne til å samarbeide, og dette også frembrakt av empati, med speilnevroner og god og dårlig samvittighet og så videre, som en slags sosiale kompass, og som har utviklet seg mer til normative aspekter da, men moralen har sin utgangspunkt i vår sosialitet, og jeg tror det et veldig viktig budskap å få fram, fordi noen tenker at biologi det bare liksom den sterkestes rett og seleksjon for spisse albuer, og som prøver å fortelle negativ fortelling om mennesker, men jeg mener motsatt, altså jeg mener at biologien egentlig har et mye mer positivt syn, inkludert Dawkins, mens religion ofte har dette motsatte synet, altså at mennesket i utgangspunktet syndig. Det et interessant poeng, og det får meg til å tenke på, for jeg underviser blant annet om danningsteori, klassisk danningsteori, og der vi noen ganger innom Johann Gottfried von Herder, som levde danningsteoretiker på 1700-tallet. Og han har jo sagt at for han var jo opptatt av at å bli dannet, det nettopp å komme vekk fra alt det dyriske, instinktive, egoistiske, hensynsløse. Så han sier at dannelse til humanitet, det et verk som uopphørlig må fremmes, for ellers så synker vi høy og lav tilbake til dyriskhet og brutalitet. Og jeg tenker at det en sånn, også i dag så det varianter av et sånt syn, synes jeg, også i humaniora, hvor man tenker at dannelse eller at man tenker at det å være menneske å være kulturelt, et kulturelt vesen, og da nettopp genene og det som biologien kan si oss noe om, ikke en del av det.
Så jeg synes, men absolutt som du sier, Darwin, han snudde jo dette helt på hodet, og som du sier at han også var jo opptatt av menneskelige emosjoner, også som var forbundet med kjærlighet og omsorg og den type egenskaper som vi ser på som noe positivt. Men Ja. som Patrick Bateman du nevner i boka di, i Vi, sånn tror jeg du nevner Patrick Bateman fra American Psycho, som er jo forferdelig person. Og det kan være lett å tenke at et sånt vesen, det er ikke kulturelt, det er det dyriske. Mens det gode, det er kulturelt. Ja. Ja. Nei, for øvrig var jo nettopp han den samme Svendsen trakk jo han fram som en slags en interessant sammenligning med Trump. Men ja, men la nå det Det går jo på det med å gi blaffen i samarbeid, og egentlig bare at det er den sterkestes rett. Ja, og det som er synd er jo på en måte at ofte er det den type egenskaper, eller den type mennesker som kommer til topps i systemet, i hvert fall utøver makt, og det gir jo fort, tror jeg, et bilde av at menneskeheten egentlig er negativ, og at vi er dårlige, og enhver nyhet fokuserer jo veldig ofte på det negative, fordi det er det vi er opptatt av, og det selger forbausende mye bedre enn gode nyheter, som ofte oppfattes som litt kjedelig, men det skaper jo det feilaktige inntrykket at vi egentlig er veldig dårlige, vi mennesker, men vi er bedre enn vårt rykte, altså. Som jeg sier, det skal ikke så mye til, for ryktet er jo dårlig, men vi har jo anlegg for begge deler, helt åpenbart, men mye mer av det gode. Men jeg er jo ikke uenig i at kultur kan på sitt beste ta tak i disse grunnleggende egenskapene, gode egenskapene hos mennesker, og det er jo viktig at ulike samfunn dyrker jo fram det negative eller dårlige. Vi ser jo noen samfunn som degenererer helt nettopp til et sånn vold- og brutalitetssamfunn. Og da kan man jo si at det er kultur. I et sånt tilfelle så er det jo en usunn eller destruktiv form for kultur som samvirker med biologien vår, da, og som leder da til et veldig destruktivt et samfunn og dårlig atferd. Men da er det jo også, kultur kan også være destruktivt, mens biologi kan være noe, det kan ligge noe positivt, eller noe som, ja. Jeg tror kultur og natur gjensidig kan forsterke hverandre både i positiv og negativ retning, og det vi må tilstrebe er jo den positive. Men jeg tror jo, altså man kan være uenig med Steven Pinker mye, men jeg synes han også skrev en veldig god bok når han skrev The Better Angels Over Nature, hvor han også trekker fram dette om hvordan kunnskap har gjort oss bedre og humanisert oss, og mye av det som tidligere ble sett på som helt normalt av vold og aggresjon og brutalitet og groteske avstraffelser, er jo i dag helt utenkelig, og det har vokst fram en helt ny type rettighetstankegang, og dette har med utdanning og kultur og opplysning å gjøre, altså. Så jeg er ikke noen motstander av dannelse, og i og for seg kan også religion godt være et positivt supplement her, fordi det gir en slags normativ innpakning i våre grunnleggende moralske tilbøyeligheter, men det som religion ofte har gjort, er jo å stjele æren for det, og si at ok, disse budene, eller normative forbudene og påbudene, det er religionen som er garantist mot at vi synker ned i et sånt dyrisk dyp som er der vi egentlig kom fra. Så Ja, det er jo utbredt det i verden. Det finnes spørreundersøkelser som er gjort internasjonalt, hvor man ser at det er svært uvanlig å tenke at moral kan være uavhengig av religion. Så hvis man spør, for eksempel, så Skandinavia er jo blant de områdene i verden hvor det er flest sekulære mennesker som da tenker at man kan være et moralsk godt menneske selv om man ikke har noen religion. Men man har funnet, for eksempel i Nigeria eller i India, eller i deler av Midtøsten, så vil det være svært få som mener at det går an å være moralsk uten religion, eller uten å tro på en Gud, da. Siden, som du sier, Gud er for mange så er jo ideen om en Gud, ideen nettopp om et overnaturlig vesen som følger med på hva vi gjør, og som er garantisten for at verdiene våre er gyldige,
det derfor vi skal vi skal ha moralske verdier, fordi vi blir observert, eller vi ja, som Christopher Hitchens sa, det en mann i himmelen som alltid ser deg. Ja. Du aldri alene. Så Ja, hvordan kan du da jukse, for eksempel jukse på en eksamen, hvis du vet at noen ser deg? Ja. Ja, nei, altså jeg har også blitt møtt av det. Det jo et syn som mange har fortsatt i Norge også. Ja, hvis man ikke troende, da vil jo alt rakne. Men jeg jo ikke troende, og jeg veldig opptatt av å leve et riktig liv, at jeg skal bidra på den positive siden. Og jeg vil si jeg har veldig sterke indre moralske føringer, så jeg bestreber meg, uten å skryte, men jeg bestreber meg veldig fordi jeg føler intenst at det riktig og viktig å være et moralsk oppegående menneske. Og så tror jeg en viktig poeng med dette jo at, ok, du kan si det følger en belønning ved det, ved at man føler seg bra hvis man gjør en god ting. Det jo den evolusjonære belønningen for moralsk adferd og for å stille opp for de andre, mens du føler deg kjip hvis du svikter de andre, ikke sant? Det den dårlige samvittigheten. Men jeg vil jo si at det mye bedre at man drives til gode gjerninger av en indre overbevisning, og en følelse av eget ansvar, enn at man skal sikre seg at man blir sortert til riktig side når man forlater jorda. Så dette at du skal være moralsk for å unngå straff eller oppnå belønning i det hinsidige, det synes jeg det også en nedvurdering av mennesket og en feil motivasjon for moralske handlinger. Så man har jo funnet, det jo gjort en god del forskning hvor man, sånne som kalles priming-studier, hvor man setter mennesker i altså på en forskningslab, og så får de en eller annen form for input som minner dem om ideen om Gud. Det kan også være at det et bilde på veggen som fungerer som en påminnelse, og så skal de da gjennomføre en eller annen form for oppgave, kanskje noen enkel matematikk, eller de skal løse en oppgave, og så legges det da opp til at det går an å jukse, at det plutselig skal han som styrer labben, han må ut og hente noe, og da får de muligheten til å jukse litt for å få bedre resultat, og da har man jo funnet at når man får disse påminnelsene om at det finner om en Gud, da, religiøse påminnelser, så blir det mindre juks, da. Men man har også funnet at sekulære påminnelser om at man blir sett kan også fungere. Altså for eksempel en plakat med 2 store øyne, eller at det kamera i rommet, kan også fungere som en påminnelse, og da det jo ikke at man blir sett av et overnaturlig vesen, men mer at man føler at man blir observert, og da det også vanskeligere. Så det ikke sikkert at den mekanismen trenger å ha noe med religion å gjøre, men at det noe mer grunnleggende med at når vi jo vesener som ble til i grupper, hvor det var veldig viktig å passe inn, det var veldig viktig å ikke bryte med normer og regler som var viktige i gruppa. Det var viktig å ikke være gratispassasjer eller en som... Og det var jo veldig svært alvorlig hvis man ble kastet ut av gruppa si, eller hvis andre ikke ville samarbeide med en. Så jeg tenker at, eller jeg tror absolutt at religion har fungert som en sånn mekanisme, en sånn moralmekanisme som påminner mennesker om å følge verdier eller følge regler, men at det noe enda mer grunnleggende som jeg tror oppstod før religion fantes. At det har noe med menneskenaturen før det var religion, men at religion en av flere, kan vi si, en av flere fenomener som kan virke inn på den menneskenaturen vår og få oss til å eller endre atferden vår, da. Ja, jeg helt enig i det. Jeg var med på en studie, eller jeg var ikke med på studien, men jeg var med å skrive sammen artikkelen etterpå, hvor og det var en psykologisk studie, med noe så enkelt som om man vasket hendene sine eller ikke etter et toalettbesøk, tror jeg det var, og så testet man ut rom hvor det var hengt opp bilder av et par øyne, ikke sant? Og rom hvor det ikke gjorde ikke noe opplysning om det, men det hadde akkurat den effekten som du sier, og jeg tror nok også at
utgangspunktet for dette at det å bli sett, eller knepet i juks, eller knepet i snylting, eller å være gratis passasjer, det har en veldig sterk negativ effekt. Dårlig rykte, det kleber ved, og det å bli sosialt utestøtt fra gruppa er jo den største straffen som kan tenkes. Det er jo derfor fengsel er så forferdelig, fordi du blir isolert og utestøtt. Så, og så er det selvfølgelig sånn at hvis du på toppen av dette kan legge en lag med en overnaturlig Gud, eller et overnaturlig blikk som alltid er der, og som kan lese tankene dine og alt, så blir jo det en formidabel forsterkelse, og selvfølgelig som alle makthavere gjennom tidene har visst å benytte seg av, for å få folk til å være lydige og oppføre seg sånn som regimet ønsker. Og som biolog, hva tenker du om dette med pisk eller gulrot? Hvorfor er pisk, eller hvorfor er den frykten for straff hvorfor virker det så sterkt inn på adferden vår, i motsetning til gulroten? Ja, jeg tror alle sier jo at det er gulrøtter som gjelder, og jeg tror mange sammenhenger er jo selvfølgelig det gunstig, hvis du kan få, se bare på elbilen, ikke sant, hvis du ikke hadde fått billigere årsavgift og kjøre i bussfilene en stund i hvert fall, så. Men når det gjelder det moralske, så, eller annen adferd også, så tror jeg, altså Daniel Kahneman skriver jo veldig godt om dette i Thinking Fast and Slow, hvor han peker på at veldig mye av det som driver oss er jo, altså vi har større risikoaversjon så vi er mer opptatt av farer enn vi egentlig er av fordeler. Og det er fordi at risikoen er veldig ofte større enn forbundet med fare. Så derfor er du mye mer oppmerksom på dette, og hans poeng var jo at dette vet mediene utmerket godt, og bevisst eller ubevisst så benytter de seg av dette. De ser jo hva som genererer klikk og hva som selger, og det er ofte risiko og trusler, og selv om folk er luta lei negative nyheter, så fenger det fortsatt. Det kan du si. For man kunne jo, i et biologisk perspektiv, så kunne man jo diskutert hvorfor går det an å sitte i timesvis på et fly, i et trangt flysette, omgitt av folk, og så er man de aller fleste er stort sett veldig greie med hverandre, og samarbeider og hjelper hverandre når man skal ut på toalettet, og selv om det er jo, man kunne jo forvente, hvis man plasserte skimpanser i alle disse flysetene, vi er jo nært beslektet med schimpansene, men da ville man nok sett noe helt annet. For samarbeider vi så godt. Ja. Det kunne vært en nyhet at vi får til, selv om jeg skjønner det, i disse dager er det ikke så lett å tenke det, men likevel, hvorfor får vi til så mye? Hvorfor har vi greid å få til så mye til tross for vår primatnatur, og at vi er biologiske vesener, sånn som schimpansene og gorillaer og andre primater? Ja, schimpansene samarbeider jo også, og de har mye av det samme sosiale rangsystem, og juksere blir raskt luket ut der også, eller i hvert fall får de dårlig stempel og synker nedover i hierarkiet, og det gjelder å holde seg inne med sjefen, ikke sant? Så det er mye sånn smisking og nepotisme og ting som vi kan kjenne igjen, men vi har jo selvfølgelig dette bevissthetsnivået på toppen, og vi har fått denne normative moralen. Jeg tror ikke schimpanser bevisst har en oppfatning av rett og galt. Det har jo stort sett vi, selv om det er også gjenstand for forvittring selvfølgelig, drevet av kulturelle fenomener. Men det er interessant dette, og observasjonen er jo, hvis de fleste tenker på som lever normale liv, i hvert fall i Norge, hvor vi er så heldige å bo, vil jo oppleve stort sett positive relasjoner. Folk er hyggelige mot hverandre på trikken, stort sett da, vi er høflige innen rimelighetens grenser og så videre, og de aller færreste opplever jo negative effekter eller negative hendelser en dag på byen, selv om ofte mediene vil ha inntrykket at det lurer en knivstikker og voldtektsmann bak hvert hjørne, så er jo sannheten en helt annen. Så vi er flinke, og vi er, ja igjen, altså vi er bedre enn vårt rykte, og dette er jo fordi at det ligger dypt i oss, og det er jo det som har vært grunnlaget for vår suksess. Altså de som
kunne gå sammen om å felle et stort bytte, eller i og for seg også organisere seg når det gjaldt stridigheter med andre, eller lage vanningskanaler og gå sammen om å fiske eller hva det måtte være, og langt tilbake jakt på storvilt selvfølgelig, har hatt suksess. Så det tror jeg eller det helt åpenbart forklaringen på at vi såpass gode, og det var jo akkurat dette Darwin også pekte på. Jeg synes at det har vært fascinerende å lese paleoantropologi, og bli litt bedre kjent med menneskets evolusjon og menneskets forhistorie. Så de atferdene du beskriver der, jeg tenker jo, sånn som jeg har forstått litteraturen, så det jo menneskeslekten. Særlig at selv om samarbeid noe som går veldig langt tilbake i evolusjonshistorien, kanskje også til vår felles stamfar med sjimpansene, så det i menneskeslekten for ca. 2 millioner år siden så utviklet våre forfedre mye mer avanserte gruppestrukturer, og de samarbeidet på en måte som også handlet om å lære bort ferdigheter til hverandre. Jeg leser en bok nå av Merlin Donald, en amerikansk kognisjonsforsker. Han veldig opptatt av de første teknologiene, disse steinteknologiene som våre forfedre utviklet i Afrika for over 2 millioner år siden, og at det innebar det å lære bort til en annen hvordan man skulle lage steinredskaper, det utviklet seg etter hvert til noe han kaller fortidspedagogikk, som innebar at man ikke bare observerte hverandre, sånn som sjimpansene gjør. De kan kopiere atferder fra hverandre, men at man også formet at to homininer kunne sitte sammen og forme en felles intensjon om at nå skal jeg lære bort til deg hvordan vi gjør dette. Og at det utviklet seg fra en sånn, og at man demonstrerte ved å vise, og etter hvert utviklet, han mener at det også involverte pantomime, at man rett og slett latet som, sånn som barn også gjør i barnehagen når de leker, de later som at noe noe. Så kunne man ta en stein og så late som at hvordan man slår på den med en annen stein, sånn at den blir til et redskap som man kan bruke. Så det var noe, det sånn jeg tolker det, så var det noe som skjedde for ca. 2 millioner år siden. Selvfølgelig ikke akkurat da, men det var en periode hvor det skjedde etter hvert store kognitive endringer. Jeg tenker at de endringene begynte å legge et grunnlag for at man kunne få religion senere. Fordi i religion så det nettopp med at man forestiller seg noe som ikke fysisk til stede, noe man kan sanse. Sånn som hvis man viser hvis man demonstrerer en teknikk ved å mime den, så må jo også mottakeren forestille seg at det skal bli et ferdig resultat til slutt. Og det jo så det også Michael Tomasello og Merlin Donald har vært interessante tenkere der, som når det gjelder. Dette jo hypoteser selvfølgelig, men de virker plausible, og jeg tror det riktig, og det klart denne ekstremt raske veksten av det menneskelige hjernevolum, og særlig neokortex, de nye hjerneavsnittene, og det mange årsaker til det, men det klart dette jo en ekstrem luksus. Den moderne hjernen legger jo beslag på 20% av energien vår, så det må jo også ha vært en enorm selektiv fordel, siden vi har kunnet bruke så mye energi på det. Altså en forklaring var jo at vi lærte å bruke kokt og stekt mat, som selvfølgelig ga oss mye raskere tilgang til energien når vi drev og slet i oss rå trevler og planter. Men også dette med at de sosiale gruppene vokste, og dette sånn gjensidig. Når vi får bedre kognitive ferdigheter, så kan vi også holde rede på venn og fiende i større grupper. Dette skriver jo Harari om også ganske godt, synes jeg, og det igjen har skapt et behov for, eller altså et selektivt fortrinn for de som hadde mental kapasitet til å holde oversikt over venn og fiende og sosiale strukturer i
i store grupper. Og jeg tror det der noe av den sentrale forskjellen på skimpanser og mennesker ligger, for sjimpansene kan jo være veldig stille opp veldig for hverandre internt i den lille gruppen, men dette viet veldig snevert, og det selvfølgelig betinget av at det de utenfor, det noen andre og kanskje fiendtlige grupper ofte. Og litt der jo vi også. Selvfølgelig, et vi betinger alltid et de på andre siden, så solidariteten vår jo kanskje forståelig nok da begrenset til enten det familien, klansamfunnet eller i beste fall nasjonen, så det også et de der ute. Men vi har jo også denne evnen, vi føler jo umiddelbar empati og får det vondt når vi ser særlig barn som lider i andre kulturer også, så det ikke nødvendigvis betinget av en form for slektskap. Men jeg tror i hvert fall det noe av forskjellen, og det andre jo dette som du sier, altså læring, og aper kan jo også, eller skimpanser i hvert fall, kan jo også, som du sier, se på hverandre og lære for eksempel knusing av nøtter med stein og sånn primitiv redskapsbruk, fiske opp termitter med strå og sånt, mens hos mennesker så det jo en mer aktiv læring, og det klart, det første geniet, hvis det nå var en sånn aha-opplevelse som oppfant pil og bue, ikke sant? Må jo ha revolusjonert jaktmulighetene, ville jo ha stor nytte av at resten av gruppa også kunne dette. Og så tror jeg det for å foregripe litt, så det jo, tror jeg også, altså dette, jeg tror det rett i det at denne evnen til abstraksjon åpnet jo også mulighet da for ikke bare å tenke i fortid og fremtid, men også å danne seg bilder av imaginære størrelser som allmektige krefter og Gud. Men jeg tror noe av forklaringen der også at man trengte forklaring på ubegripelige fenomener. Hva var det som gjorde at det var lyn og torden? Hva var det som styrte naturkreftene? Vi var jo vant til at alt måtte ha en årsak, og i mangel av noe bedre så var det lett å tenke seg en Gud. Og det andre jo dette som også antagelig unikt for mennesket, at vi vet at livet har relativt kort varighet, og vi ønsker oss på en måte at det ikke skal være slutt med det, og da det naturligvis tanken på en Gud og et evig liv en formidabel trøst. Jeg tenker jo at det med døden veldig sentralt, og når man opptatt av religionens opprinnelse, så det jo veldig relevant hypotese at det kan de første, eller det et relevant funn, tenker jeg, at de første tegnene på at man har gjennomført en form for rituale, ser ut til å være begravelsesritualer, eller ritualer som har med døden å gjøre. Og jeg husker at det var jo en stor sak for, nå det vel snart 10 år siden, men den Lee Berger, den paleoantropologen som ledet et forskningsteam i Sør-Afrika, de gjorde et enormt funn av homininfossiler og skjeletter i en hule i Sør-Afrika. Og da de mente at dette kunne være homininer som var opp til 1 million år gamle, og kanskje vi nedstammer fra dem. Det var det de tenkte først. Og så mente de at det hadde foregått begravelse, at disse skjelettene hadde blitt intensjonelt plassert i hulene. Og det var en dokumentar på National Geographic om dette, før forskningen var fagfellevurdert. De publiserte sånne preprints, men de var ikke fagfellevurdert, og så kastet mediene seg på, men så viste det seg at disse de har jo da blitt, man mener at de en annen art, altså det ikke sapiens, men at det en annen menneskeart, men at det mer som våre fettere og kusiner enn våre forfedre da, men nå det jo blitt også mye mer kontroversielt at de plasserte altså at de plasserte sine døde i hulen. Man veldig usikker på om det stemmer, så jeg ser at det en del, det har kommet veldig voldsom kritikk av de første studiene der, men jeg tenker på at noe av det som var litt interessant med dette at hvis man plasserer de døde på et bestemt sted, så kan det tyde på at man har begynt å gjøre seg tanker om at det et eller annet
døden det er noe veldig spesielt, og særlig hvis man det er jo gjort funn som jeg tror opptil 100 000 år gamle av det som fremstår som begravelser av altså man har begravet de døde i Sapiens, og også neandertalere, tror jeg. Så de tidligste ritualene vi vet om, ser ut til å ha med begravelse å gjøre. Og jeg tenker jo at når man har lært seg, på grunn av steinteknologien da, men når man har lært seg å forestille seg noe, og man har lært seg å mime, så kanskje man også etter hvert begynte å mime at en som var død var til stede. At man begynte å mime, etterligne hvordan en avdød person kan ha oppført seg, eller hva som skjedde før personen døde. Og da kan man jo ha fått en opplevelse av at personen der, selv om personen død. Det er bare en spekulasjon, men det er sånn, når jeg leker med denne tanken på hvor religion kommer fra, så forestiller jeg meg våre forfedre som mimet, etterlignet de avdøde, og at det hadde med begravelser å gjøre. Ja, ja da, altså enten det 100 000 eller 50 000 år siden, så det klart at dette med en forestilling om at det kunne være noe mer enn døden, den har vært viktig, og ja, vi har jo denne litt underlige forestillingen, eller vi da, altså en kristen tradisjon om himmelen, men at det bare sjelen og ikke det kjødelige som havner der, men vi har den forestillingen om at vi skal møte våre kjære igjen og alt dette som, ja. Men alle religioner har jo en eller annen forestilling om det hinside, og mange kulturer har tenkt seg forfedrene som at de har et slags liv i fjellsystemer, ja, til og med breer, snø, men et eller annet sted tar de døde veien, og det går an å få kontakt med de, så jeg helt enig, og jeg tydelig spor, for de fant mye pollen der, at her hadde vi pyntet de døde med vakre blomster, og det klart mange sånne teorier trekkes jo veldig langt basert på spinkle funn, så det god grunn til å... Så jeg tenker det viktig også å anerkjenne at, jeg tenker at å spekulere informert av forskningen kan være en måte å komme i gang med en utforskning, men at vi absolutt vet det jo ikke når det så langt tilbake. Neida, men enten som sagt, om det så bare var, eller bare i anførselstegn var 50 000 år, så det klart at forestillinger om et eller annet hinsidig, eller at de døde finnes et eller annet sted, forfedrenes sjeler, den tror jeg går gjennom de fleste religioner, selv om det veldig mange varianter av det. Så helt klart at det har vært en viktig faktor også for framvekst av religioner. Og igjen da, det mange grunner til at religion finnes, så det ene kan jo være trøst, det andre kan være forklaringer, men også selvfølgelig også et veldig potent maktmiddel da. Den som satt med direkte kontakt til de overjordiske makter hadde jo selvfølgelig en formidabel makt, enten det var stammens høvding eller medisinmann, eller i nyere tid en eller annen religiøst overhode. Absolutt, og jeg tenker en annen faktor som kan være, eller en annen faktor som jeg undrer meg veldig mye over, at religiøs adferd det krever mye av de religiøse. Det tar tid, det kan være smertefull, det kan koste penger, det kan være farlig. Altså religiøse ritualer opp gjennom tidene har det til felles at de vi kan si, kostbare da, sånn i et biologisk perspektiv. Man kunne brukt tiden på å få barn, for å si det sånn da. Hva tenker du som biolog om at religiøs adferd så kostbart, sånn biologisk sett, men at det likevel skjer, at det likevel universelt, det i hele verden? Ja, nei, det jo et av de virkelig interessante spørsmålene, selv om det ikke kan si, sølibat og kloster og munk- og nonneliv jo ikke veldig framtredende,
Men det har ikke vært så sjeldent opp gjennom historien heller, eller at du søker asketiske opplevelser i fjerne strøk og trekker deg tilbake fra samfunnet. Og det er jo ikke bare abiologisk eller ikke-biologisk, men det er jo antibiologisk, siden det biologiske imperativ nå en gang er å få barn. Så det er på mange måter et interessant paradoks, og det må jo bety da at forestillingen om en evig belønning veies mot den kortsiktige, jordiske og kjødelige lykken her på jorda, og man tenker at vel, å offre seg her i sitt jordiske liv er verdt det hvis man da oppnår evig frelse og en eller annen form for paradisisk tilstand. Det er i hvert fall en måte å rasjonalisere det på, men som viser interessant nok da at kulturelle forestillinger kan gå helt på tvers av biologien. Så man kan tenke seg hvis det utviklet seg en variant av en religion som hadde som sentral læresetning at ingen må få barn. Gud fordømmer alle som får barn. Vi er den siste generasjonen. Så kan man tenke, så er det absolutt helt forståelig at det ville vært, den ville ikke blitt selektert, da. Det ville ikke blitt noe mer. Men det kan likevel tenkes at å ha en gruppe hvor det finnes enkeltindivider som fungerer som karismatiske personer, som kanskje lever i sølibat, eller lever på en helt annen måte enn andre, eller fungerer som forbilder, at det likevel kan ha en sånn gruppebyggende effekt som gjør at grupper med sånne individer kan få en fordel sammenlignet med grupper uten sånne individer. Så at kanskje den typen sånn, å være en karismatisk profetlignende figur likevel er noe, det kan være adaptivt for gruppa, selv om ikke det er adaptivt for individet. Hva tenker du om en sånn hypotese? Ja, jeg tenker den er litt søkt, fordi altså hvis det er noe som er kjennetegn ved karismatiske ledere, så er det ofte det motsatte, ikke sant? At de har vært en slags, og det er jo gjerne en hann som har vært alfahanner, litt som du kan se i dyregrupper, og det er de som har hatt tilgang til kvinnene, og i hvert fall om de ikke alltid har fått barn i store mengder, så har de i hvert fall hatt tilgang til sex og det kjødelige liv. Så det er jo i hvert fall veldig mange sånne klassiske karismatiske ledere har nok vært motivert mye av det og karakterisert ved det. Og så er jo det er jo et sterkere påbud innen religion å få barn, og helst så mange, ikke sant? Det finner vi jo også påbud og sterke anbefalinger om i Bibelen. Spre eder og legg jorden under eder. Og mange religiøse sekter er jo veldig nesten besatt av dette å få flest mulig barn. Så dette er jo igjen en sånn, det er jo en suksess, ikke sant? For jo flere barn du får, og selvfølgelig parallelt med dette følger jo da en forventning om at barna skal spre den sanne læren videre, så er jo det et veldig suksesskriterium som spiller helt på lag med biologiske grunnprinsipper. Ja, for da har du arv, at det går i arv. Når du, ja, det er det. Ja, nettopp. Da får du både genene og de religiøse memene videre, og i en vinn-vinn-situasjon. Men du har jo selvfølgelig folk som er ikke-troende, som av personlig overbevisning velger å bruke livet sitt til det gode. Som jo ja, du kan si de får vel en belønning, fordi at det står det stor respekt av. Folk synes det er fabelaktig. Og du får nok også en slags indre hormonell endokrinbelønning. For det igjen er jo mange studier som viser at når du gjør gode gjerninger, så føler du deg vel, og det øker selvfølelsen din. Sånn sett kan man diskutere om ekte altruisme egentlig er mulig. Men da skulle du ikke engang ha en hormonell eller følelsesmessig belønning. Altså da tenker du altruisme som ikke ville vært motivert av den logikken, den biologiske logikken? Ja, eller det vil si at du får noe igjen, eller at du favoriserer genene til slektningene dine?
Ja, eller jeg tror nok mest altruisme det skjer jo masse altruisme, så tror jeg ikke det er basert på en eller annen kynisk betraktning om at jeg får bedre rykte av det, eller jeg vil føle meg vel, men likevel så er det sånn at ja, de som er gode mennesker, og det er veldig bra det er sånn da, uavhengig av mekanismen, de får jo også ofte en høy status, de blir godt likt, de havner lett, blir godtatt i sosiale miljøer, og de får også en god selvfølelse. Det føler vi jo på alle. Altså hvis vi har stilt opp for andre uten å ha noe åpenbar nytte av det selv, så føler vi at ja, det føltes egentlig godt. Så det å offre noe, for jeg tenker jo dette med sosiale signaler til gruppa er en viktig hypotese i studiet av religion. Sånn at det å offre noe, det å være villig til å offre noe, så det er litt sånn tilbake til det med at religiøs atferd kan være kostbar. At hvorfor de gjør det, at det trenger ikke å være fordi de forventer en belønning i det hinsidige senere, men eller de kan være at de tenker det, men det kan være at likevel at atferden har en funksjon som er i det sosiale miljøet å vise at man er lojal overfor gruppa. Ja, nei, absolutt, men det gjelder jo ikke bare religiøse miljøer, altså alle grupper gir jo anerkjennelse ut fra, altså selv i kriminelle miljøer, ikke sant? Hvis du er den mest hardbarka av de, så kan du jo få aksept for det er jo også en risiko å være av de verste. Men jeg tror det vanligere er jo at du i en sosial gruppe offrer noe, stiller opp for fellesskapet, men i religiøs sammenheng så får du en dobbeltbelønning da, for du får både et godt rykte hos Gud, og du får et godt rykte hos dine meningsfeller og i samfunnet. Og igjen, det er ikke noe galt i det, altså jeg er pragmatisk til det og tenker at det viktigste er jo at man har et insentiv for å oppføre seg såpass bra at samfunnet blir godt å leve i. Så kan jo det underliggende motivet være så som så, men jeg tenker jo det er et ærligere motiv da å være drevet av en indre overbevisning enn troen på en belønning. Jeg så tenker at det kan være vanskeligere å korrigere for det at man egentlig bare vil ha belønning. Hvis man tenker at det er religion som eller det er håpet om belønning i himmelen som er motivasjonen. Ja. Men hvis man ikke har det som et element i i livssynet sitt, da, så blir det også men da vil det jo igjen være kanskje at man håper på å bli anerkjent i gruppa, da. Ja da, men Bli anerkjent. Det kan jo ha samme effekt, men der er det noen interessante sosialpsykologiske eksperimenter som viser at straks du får belønning for en god gjerning, så faller ofte motivet bort. Da blir du opptatt av belønningen og tenker at her er det en transaksjon inne i bildet, så da det genuine motivet for å gjøre en god gjerning for gjerningens skyld kan ofte ødelegges hvis det er en belønning mer sånn konkret i vente. Så det er jo interessant. Ja, det går litt på indre og ytre motivasjon. Ja, nettopp. Det der. Men det er jo en teori innenfor den kognitive religionsvitenskapen som handler veldig mye om dette med kostbar signalisering, og at atferden at jo mer kostbar atferden jo mer pålitelig fungerer det som signal om at man er lojal overfor gruppa. Og noen av de som skriver om dette, de drar den parallellen til Darwin og påfuglhannens fjær, og dette med at det er jo et signal at bare du må ha veldig gode gener for å ikke bli tatt av et rovdyr hvis du har så store fjær. Hva tenker du om en sånn parallell der mellom Jo, den er veldig interessant. Jeg kjenner den jo godt fra biologiens side, men jeg har ikke tenkt på den så mye at du kan ha en parallell i sosiale sammenhenger, men veldig mye av biologiske fenomener har jo en parallell i sosiale settinger og sosiale signaler, og det er jo ikke tilfeldig. Det er jo ikke det man kan kalle konvergent evolusjon. Det er fordi det er en logisk sammenheng mellom de to, sånn at det er klart umiddelbart når du begynte å snakke om ærlig signal, så tenkte jeg også på påfuglens hale, og dette at du gjør åpenbare ofre eller påtar deg åpenbare byrder
viser jo på en måte hensiktene, og når det gjelder påfuglens hale da, eller kronhjortens gevir, eller andre sånne attributter som drevet fram av seksuell seleksjon, så jo det bare underliggende signalet at her det gode gener og god helse, og ja, det krever bra fysikk og drakse på alt dette. Og bare at i religion så vil det da være seleksjon for prososial atferd, da. At her det en som prososial. Ja. Han samarbeider vi med, og så at grupper med mange sånne individer blir jo sterkere enn grupper hvor det mange avhoppere og mange svikere, eller folk som, ja, sorterer i gruppa, da. Veldig logisk mekanisme for sosial seleksjon, ingen tvil om det, altså. Men selvfølgelig disse teoriene, en sånn bemerkning til det jo at selvfølgelig disse teoriene, de rendyrker gjerne en sånn mekanisme, og så gjør de det til en veldig stor del av forklaringen på hele religionsfenomenet, som så komplekst. Men jeg tenker jo, sånn som du var inne på også, at det kan være mange forklaringer, at det trenger ikke å være en enkelt forklaring i biologien som kan si oss alt om religion, men det mer at siden det fenomenet vi snakker om også så komplekst. Det ikke bare en enkelt ting, men religion så mange forskjellige ting i forskjellige kontekster som gjør det så vanskelig å si akkurat hva forklaringen på det også. Ja, det kan jo endre seg over tid, ikke sant? Hvis en velfungerende religiøs praksis på en måte overtas av en eller annen kynisk hersker og bruker da, så endrer det seg fra å være en sosial positiv mekanisme til å bli en maktfaktor. Men jeg enig i det at det veldig mye sånn ensaksforklaringer, og sånn det jo ofte når du skriver bøker eller har din yndlingshypotese, så det igjen dette med at når du holder en hammer i hånda, ser alt ut som spiker, da leter du etter ting som passer til din teori, enten det i denne sammenheng eller mange andre, så mens, ja, det alltid mye mer sammensatt, for å sitere min gode venn Thomas Hylland Eriksen, han sa jo at det mer av både og en enten eller her i verden. Det kan høres som pragmatisk ut, men jeg tror det helt riktig. Det godt sagt, det. Ja, det det. Og ja, så jeg tenker at vi skal etter hvert gå inn for landing her, men det et fenomen jeg fikk lyst til å snakke om til slutt, som går på dette med denne gruppe, ja, vi jo inne på dette med grupper, men gruppetenkning da, denne oss mot dem-tankegangen, som ser ut til å være så komme tilbake i stadig nye former. Og jeg tenker at det veldig lett å falle tilbake på en sånn oss mot dem-tankegang, og at også i dag så det veldig fokus på det å ha riktige meninger, og at det kan bli en jakt, for eksempel i sosiale medier kan det noen ganger utvikle seg til en jakt på folk som har politisk ukorrekte meninger, eller feil meninger i et eller annet tema. Det kan være om Donald Trump, eller krigen i Ukraina, eller om det vaksiner, eller sånne kontroversielle spørsmål hvor det mye følelser. Og det så dissens, jeg lurer på om politisk dissens i dag også kan ha litt den samme funksjonen som det når man avviker fra en religion, eller hvis man avviker fra gruppa på en eller annen måte, ved å si ting som ikke stemmer med hva vi mener, eller hva som kjennetegner oss, denne inngruppa. Og du nevner i boka di at religion noen ganger som et omvendt kjøleskap. Jeg synes det var en morsom metafor. At det skaper varme innenfor og kulde utenfor. Og jeg lurer på, men kan det være litt sånn, hvis vi går utenfor religion også, at denne gruppetenkningen, at vi ganske låst i gruppetenkning også utenfor religion? Eller hva tenker du om det? Jo, dette jo veldig viktig spørsmål, og kanskje blitt viktigere sånn som verden har utviklet seg. Og ja, denne metaforen med noe med et kjøleskap var Peter Normann Våges, så jeg skal ikke ta æren for den, men jeg synes også det en ganske treffende måte å se det på. Og ja, dette med å være innenfor eller utenfor, tror jeg på mange måter har forsterket seg i den digitale verden vi lever i, og med endeløse muligheter for ekkokamre, hvor du
Og det er jo lett å tenke at det er alle de andre som sitter i et ekkokammer, men vi gjør jo ofte det alle, og det er lett å søke meningsfeller, og alle liker å bli strøket medhårs. Og dynamikken i sånne ekkokamre er jo gjerne at man vil vise sin tilhørighet og være i hvert fall ikke lunken, men gjerne litt mer ekstrem, eller mer rettroende, eller hva det måtte være enn de andre. Og det gir jo en sånn forsterkningseffekt, og da selvfølgelig en segregering hvis man nå befinner seg i to ekkokamre som i utgangspunktet hadde et visst overlapp, men kanskje ikke var, som var i stand til å se hverandres synspunkter. Så vil disse etter hvert evolvere, da, om vi vil, eller drifte i hver sin retning og bli mer og drevet av disse forsterkende ekstreme kreftene. Hva tenker du som biolog om hva tenker du som biolog kan hjelpe oss ut av gruppetenkningen, eller fungere som en motvekt mot gruppetenkningen? Ja, det er ikke godt å si, altså jeg har ikke noe sånn åpenbart svar på det, for jeg tror, igjen, man skal ikke si at alt dette skyldes digitale flater, men mye av det gjør det. Det kan være. Og det spiller jo på lag selvfølgelig med denne intense ønske om å høre til, og bli sett, og bli respektert, og være del av noe større, og da kan man finne den type tilhørighet, og da gjelder det jo å bekrefte at man er rettroende nok, da, og det har ofte veldig negative konsekvenser, for det utvikler jo mange av disse gruppene i ekstreme retninger, og det kan slå i begge veier, ikke sant? Det kan være en sånn konsensusorientering som gjør at folk som har ørlite grann avvikende meninger blir oppfattet som hårreisende politisk ukorrekte. Bare du stiller det minste lille spørsmål ved, ja, for eksempel innvandring, ikke sant? Så er du utenfor og ferdig med å bli høyreekstrem. Fordi hvis det blir binær tenkning, så er det enten eller. Da er det poler, og det er enten er det der, eller så er det der. Det er der det er verdt å minnes om Thomas Hylland Eriksens gode utsagn. Og selvfølgelig er du i andre enden og er livredd for innvandring, så er det jo den motsatte typen innenfor og utenfor. Da er det liksom etnisitet som definerer innenfor, og alle de andre er utenfor. Altså man kan få politisk korrekthet inne i hver av disse boblene. Ja, I innvandringsfiendtlige miljøer blir det en egen politisk korrekthet, en egen dynamikk med også hvor avvikere skal tas. Og toleransen i andre venn kan også bli på en måte absurd, hvor du mister all kritisk tenking og hver evne til motforestillinger oppfattes som avvik, og som folk selvfølgelig med god grunn er veldig redd for. For nå har jo religion fungert historisk. Jeg tenker på at store religioner som islam og kristendom har jo brakt sammen forskjellige folkeslag med forskjellig etnisitet og språk innenfor et univers eller en felles verden av ideer. Så det å skape, så religion viser jo at det går an å skape et stort oss på tvers av etnisiteter og språk. Men så kommer man ikke bort ifra at det likevel er noen som er innenfor og noen som er utenfor. At det med den kjøleskapet, at hvis vi er det som kjennetegner oss, er at det er det her vi tror, så er det fortsatt noen andre som ikke tror det. Så det ser ut til at, jeg vet ikke om man kan oppskalere, for siste spørsmål da, går det an å oppskalere vi til å bare bli menneskeheten, bare våre medmennesker? Ja, det er jo mulig. Det hadde jo vært det optimale selvfølgelig, for det er klart at selv om i hvert fall islam, de store monoteistiske religionene har hatt dette inkluderende aspektet, hvor rase og etnisitet og den type ting er underordnet, så er det klart at i hvert fall islam det er ikke nådig mot avhopperne, ikke sant? I hvert fall noen grupperinger av det, så er det jo det verste du kan gjøre, og det er forbundet med straff. Men det er jo på en måte det optimale målet, synes jeg, hvis vi kan få fjernet mest mulig i hvert fall av denne de og oss-tankegangen. Det var det som også var Peter Singers store visjon om sånne ringer i vannet, hvor den etiske bevisstheten strakte seg ut, og også for den saks skyld kunne omfatte andre organismer enn mennesker. Og så tenker jeg helt til slutt at
Og det har utfordret ofte de som er veldig opptatt av solidaritet, med at, eller vi da, det er jeg også, men at vi også må ha en solidaritet med de ufødte, for det er jo en tidsdimensjon i dette også, ikke bare en romlig dimensjon. Sånn som det er i dag, så låner vi ikke, men vi stjeler av fremtidens generasjoners ressurser. Vi neddiskonterer verdien av fremtidig menneskeliv, og det er også en fundamental moralsk utfordring som også religionene, tenker jeg, bør ta på større alvor. Vi bør ha et ansvar også for de som skal leve her om 1000 og kanskje 10 000 år. Absolutt, og det er veldig vanskelig for oss kognitivt å forestille oss mennesker som ikke er født ennå. Så der tenker jeg det er en stor utfordring, men det er helt klart noe vi bør tenke på som samfunn, og som man bør ta på alvor. Men det er hvordan, sånn kognitivt, psykologisk sett, det er vanskelig å si. Ja, jeg tror det er egentlig umulig, og det er vel naturlig at vi er mest opptatt av de nære ting, og her og nå, og våre nærmeste. Det bør vi kanskje ikke skamme oss over, men at vi i større grad kan ta hensyn til de ufødte og de andre, det Og så bør er det gir jo et håp at vi ser jo at grensene for empatien kan jo utvides. Empatievnen er ikke statisk gjennom livet, man kan jo trene empatien sin, så det går an å få empati med dyr. Kanskje man ikke var glad i dyr tidligere, og så blir man det, så begynner man å få mer empati for andre arter. Så at denne evnen er ikke helt låst bare i det nære, så tenker jeg gir grunn til det er sant. Og igjen da, vi får jo, når vi ser disse scenene fra Gaza eller andre steder av verden, så får vi jo forferdelig vondt. Det smerter jo direkte alle normale mennesker, selv om disse er langt unna og fjernt beslektet. Så nei, akkurat som latter er veldig smittsomt, så tenker jeg at empati er også smittsomt hvis det får sjansen. Det tenker jeg er et godt sted å avslutte samtalen med litt håp, fremtidshåp i en mørk tid. Ja, håp er det alltid. Det er det. Men da vil jeg gjerne si tusen takk for at du ville delta i denne podcasten. Så det har vært en veldig interessant samtale. Ja, flott, fint å få være med, og jeg er enig i det. Det var en god samtale som vi var to om.